Ja, da vi på flyet. Ta litt nært mikrofon så sånn at dere hører meg. Og jeg har altså oppdaget at jeg har ikke nok opptelling. Det skal være altså 8 videojournalister på tur. Og det en kar som heter Freddy Samson. Han har jeg ikke sett. Og da må jeg rett og slett ut på leit I dette flyet. Leder ikke Freddy, du? Nei. Leder ikke Freddy? Det ikke. Nei, jeg leder ikke en kollega som heter Freddy. Og jeg vet ikke hva han så jeg bare tenker det. Jeg synes ingen som reagerer på at du Leder ikke Freddy, du? Heter du Freddy? Du skjønner, jeg har en kollega her etter hvert som heter Freddy, men jeg vet ikke hvordan han ser ut, så nå litt på jakt fra han. I verste fall så blir jeg til å rope han opp. Det noe som heter Freddy her? Det noe Freddy Samson her? Kjenner du han der Freddy? Freddy Samson fra Melmark? Det ikke Freddy, da? Nei. Det noe som heter Freddy Samson her? Nei. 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 Hei, altså, jeg har en kollega ombord som heter Freddy Samson, og som skal være med på kurs, og jeg snakket med henne I telefon på forhånd, og han var redd at han ikke skulle oppdage oss, jeg har 10 kollegaer. Går han å spørre på høytaler om at han viser det selv, eller er det spesielt? Går han det? Gjør du det bak deg? Nå filmer jeg litt, da, for det for flert du skulle være sånn på gjerd. Ja, har du en liste over en som ombord? Åja. Nei, jeg er ikke det du ser på meg. Freddy Samson fra NRK. Vi får se om han gir seg til kjenne. Takk skal du ha. Hei du! Jeg bare husker at du var så bekymret for om du helt klart traf hverandre. Ja, veldig bra. Veldig bra.